Hello guys, good afternoon here now, just arrived here in our hotel and now it's snowing, you know, it's a little bit traffic. It's around 20 minutes from Oslo, so 1 hour and 20 minutes. Kasi nagpunta pa ko sa sister ko. So, yan, pakita ko sa inyo mga guys. Oh. Ano, yan, malaking hotel. Pero, ano, ngayon umuulan na. Yes. Yeah. Yep. Yeah, okay. Oh, nay, bagin min. Bagin min. Have. Son. Do a po build. Great. So, sobrang ulan, guys. Umuulan na siya. Medyo ano. Yeah. Ha? Punta na kami sa hotel. But it's snowing, you know? Snowing. It's big, huh? The resort. Yeah, we're hot. Hmm? We're hot. Yeah. At least makarelax man mga guys kasi pre ako 2 days yan ang hotel nila. Maganda. Napaka-slippery, no? Yan. Oh, lakyan. Se på den. Ja, fin. Mm. En disciplinell. The old suitcase. Maybe 1800. Du har den med deg? Ja, her. Ja, her. Skal vi ta det nå? Ja, indørs måtte vi større. Mm. Vent litt. Kan du ta den først? Det får jag ta bilder där. Jag tar bilder där sen. Där är vi. Mm-hmm.
Jeg går og sjekker. Ok. Da vil du. Hei, hei. Dette veldig så nydelig her. Jeg kommer som en maskert. Ja, det gjør vi alle sammen nå. Ja. Det to kjøler. Hotel Nilagøse. Ja, velkommen. Jeg skulle si fra til Høyre Elisabeth. Det helt sikkert, men skal du ta dem på vandring da? Ja. Ja, så jeg kan si fra at du har kommet, jeg kan gå og hente dem. Vil du få rommet også, eller få rommet klart? Ja. Ja, så får vi en slutt ut til Høyre Sand. Det helt riktig. Så jeg går ut fra vandringen med stimmeløs. Det kun inn, ja. Ja. Ja, da. Nå finner det. Oj, det är så till is. Syns det 1850. Det är 1850. Den hotellet 1850. Ja. Mm. Det är the old one, you know. Guys, this hotel is from 1850. 1850. Åh, oh, så fint här. Ja, ah, det var nydelig. Sånn for eksempel, ah, ja. Sånn. Ja. Ja. Ganito ngayon, guys. Ganito ako ngayon. Ito na kami sa room. Sånn. Jeg ser det her. Det er ikke så enkelt. Nej. Ja, men det är bra att göra sånt. Ja, då.